Jeg pustet inn for første gang i 1998. Året etter at så mange hadde pustet lettet ut for kongen, hadde bedt om unnskyldning. En unnskyldning for alt som hadde skjedd til da, men ikke alt jeg likevel ble født inn i. Jeg tror en del av meg hadde skjønt det. Da jeg lå der på livets andre dag med knyttneven i været på vei til mitt første hjem, at det her livet kom til å ta pusten fra meg. Man kan ikke bare be om unnskyldning og gå videre. Late som om ingenting har skjedd, for hva med Repparfjord? Øyfjellet, Kvifjell, Stokkfjell, Nasafjellet, Rastegaisa, Giron, Gallok, Bidjovag, Kvaløya, hva med Fosen? Jeg holdt pusten da vi, 19 stykker, skviste oss inn svingdøra på Olje- og energidepartementet. Den samme svingdøra som i 4 døgn skilte oss fra omverdenen. Den samme svingdøra som nå går, som om ingenting har skjedd. Som om vi aldri var der. For hver runde visker den bort minnet om slaget som har stått der noen har tapt, og noen har vunnet. For hver runde døra går, for hver runde turbinene slår, blir jeg mer og mer tungpusta. Men jeg puster fortsatt. Jeg puster for min lille søster. Jeg puster for mine forfedre, mine etterkommere, hjertespråket, reinkalvene, alle de små skuldrene som skal bære kulturen vår videre etter oss. Jeg har så mye å puste for. Men de snakker om 40% som det er vi som har kolonisert Norge. Det er ikke så svart-hvitt, sier de. En høyesterettsdom skrevet med svart blekk på hvitt papir. Nei, det er bare særrettigheter. Så vis meg mine fordeler. For jeg må slåss for å få snakke hjertespråket, krige hver dag for ikke å miste håp om en framtid hvor mine barn skal slippe å leve med frykten om at alt skal forvitre, forsvinne i det norske. Hvordan orker du, spør du meg. Når sannheten er at bare det å leve som same, en politisk handling i seg selv, at jeg bare ved å puste, gjør opprør.